Ja, haben wir Leute. Flott. Wir haben schon mehr Stadler auf jeden Fall. Ich muss ja heute Tagen sucht um Resten. Das ist auch. Ich hoffe, ich da. Wir haben ein bisschen mehr Technologie und Gravei. Wir müssen Gravei nicht mehr in Dritten. Das wäre. Wir müssen nachher fertig mit da. Så jeg sa til en del av dere at fredag så kommer en ny foreleser. Kan jeg glede dere til. Han er økonom. Han er skikkelig økonom. Jeg er bare like halvveis økonom. Han er skikkelig samfunnsøkonom. Leif Oppstad tror han er ganske mer kritisk til bitcoin enn det jeg er. Så da får jeg høre andre argument. Må vi forberede dere på det? Nå kan du stille han en del spørsmål. Da. De som nå vet de mye mer enn Leif om bitcoin. Hvordan bitcoin fungerer. Han har ikke noe ilt sagt om Leif. Men Leif har antageligvis ikke peiling på hvordan bitcoin og kryptovaluta fungerer. Han kan voldsomt mye om økonomi og penger. Mye mer enn oss. Men han skjønner ikke teknologien. I likhet med voldsomt mange andre økonomer. Og det hindrer ikke de å uttale seg sterkt om bitcoin. Heldigvis, da. Det er bra, da. Og Leif, han skal jo uttale seg om bitcoin. Han er jo bedt om det. Jeg skulle gjerne vært her. Torbjørn blir her. Og de må være våkne og stille spørsmål, altså. Det må de gjøre. Lover meg det. Jeg tar kjapt Det er voldsomt mye repetisjon i det sa kurset, men fort. Vi driver med teknologi fortsatt. Blir det i dag òg. Dobbeltimen i dag. Og så skal vi gradvis over på økonomi. Og Leif han begynner med det alt fredag. Så fort gjennom lysarket i hans, og han kommer inn på klassiske økonomiske spørsmål. Og pluss at han er opptatt av energibruken òg, som mange andre. Skjønner ikke poenget med å kaste bort energi på dette. Ja. Men han sier det jo òg litt i en slik prissammenheng. Altså at energibruken er òg med å definere prisen på bitcoin. Så var det arbeidsoppgaver som vi skal lage til Jirika i slutten av måneden. For de 2-3 uker. Det er gjort på halvtime, tror jeg. Jeg vet ikke. Det blir ikke vanskelig. Poenget er at de må levere et arbeid innen fristen. Og der er vi strenge. Og så er det seminaret 12.11. Som blir spennende. Det handler ikke så mye om bitcoin, det seminaret. Det er jo bare én av foredragsholderne som kan noe selv om kryptovaluta, bitcoin. Han kan jo ganske mye, da. Han er òg samfunnsøkonom. En fin kombinasjon. De andre kan ikke mye om dette. Men de vil jo snakke om penger generelt. Da. Dette er et merkelig fenomen, penger. Men vi ser på det egentlig i lys av denne nye valutaen. Så det er jo selvsagt bakgrunnen for dette. Men det kommer til å handle mye om vanlige penger. Og så var det eksamen 27.11. I dag er det ikke repetisjon. Vi brukte jo hele jordagen til det, nesten. Ja. Vi er ferdig med dette. Vi skal se litt på denne bitcoin-fullklienten. Prøve å forstå bitcoin-nettverket. Hva er det som utgjør bitcoin-nettverket? Hvilken oppgave har en fullklient? Nå skal vi se på en video av Andreas Antonopoulos. Som snakker om viktigheten av å skille penger fra det underliggende transportsystemet. Den òg er veldig viktig for å forstå sikkerheten i bitcoin. Og hvordan du oppnår sikkerhet. Den er òg viktig for å forstå denne her viktige egenskapen sensurfrihet. Altså
vanskelig, det er umulig å sensurere. En viktig egenskap ved bitcoin, kryptovaluta. Kort om det som ble presentert på denne konferansen forrige helg. Og så skal vi se mer i detalj på de viktigste byggesteinene i bitcoin. Digitale signaturer, hash-funksjoner, litt om adresse, altså kalla kontonummer i bitcoin. Det er dagens tema. Då begynner vi med dette med full klient og forenklet klient. Altså, bitcoin-systemet er jo hele nettverket og deltakere. Og for å bli en deltaker, for å bli en fullverdig deltaker, så må du laste ned programvara. Og i Bitcoin er det bare en plass å gjøre det, det er Bitcoin Core. Den heter Bitcoin Core etter hvert, fordi det har vært, i begynnelsen var det jo bare en Bitcoin. Helt fram til august i fjor. Da ble det plutselig en Bitcoin nummer to. Han fikk navnet Bitcoin Cash etter hvert. Og ifra i fjor og til nå i år, så har vi fått kanskje en 70-80 Bitcoin-varianter. Alle mulige merkelige navn. Vi har fått forgreininger ifra den opprinnelige Bitcoin til det som da blir ofte kallet altcoin, altså alternativ valuta. Hovedtypen bitcoin blir da kallet bitcoin core for tiden, for å skille deg fra alle de andre. Må laste ned programvaren. Vi hadde jo altså en øvelse, men det var litt problem, tror jeg, med å selge på Mac. Har vært inne på før. Apple og Bitcoin, ikke noe, det er ikke noe like happy marriage. Det er. Apple liker ikke Bitcoin, liker ikke kryptovaluta. Apple liker vel egentlig ikke noe de ikke kan kontrollere selv. Er ikke det slik da? Uten at vi skal trakke noen på teden her, så tror jeg det har litt sammenheng med det. Det er to vitt forskjellige filosofier her. Det er viktig at så mange som mulig deltaker i Bitcoin-nettverket. Altså, så mange som mulig, det er jo et voldsomt upresist begrep da. Det er vanskelig å si noe om hvor mange deltakere må det være i nettverket for at det skal fungere. Hva er grenser for at det begynner å bli kritisk? Det er voldsomt vanskelig å si. Per i dag er det kanskje, jeg tror ikke noen vet nøyaktig, men det er kanskje 10-15 tusen Bitcoin-noder, altså fullverdige noder. Altså det vil si 10-15 tusen personer eller institusjoner som kjører Bitcoin-programvaren. Men det er det eneste som skal til. Laste ned programvaren, sette den i gang, og med på kjøpet får du hele blokkskjeden. Den kan du da strippe etter hvert, som vi var inne på, men hvis du har plass, så kan du ha den liggende på disken, og det er det som kreves. Helst ha en PC som forstår i ro og kanskje gjøre dette så det eneste han gjør. For dere så vil det være litt problematisk, tror jeg, å kjøre en full klient opp i alt annet og koble dere ut og inn og ja. Fordi den fullklienten har jo noen oppgaver han skal gjøre. Så finnes det da forenklet klienter. Den er mobilklienten, altså en mobil lommebok. Den er jo enklere. Har ikke den hele blokkskjeden.
Så der tek jo mykje mindre plass. Men så det står her, en lettvekstklient, han kan luras til å tro alt. Han er lettlurt. Du kan få han til å tro alt. Han er helt avhengig av ærlige noder, full klientnoder, for å få være sikker på at transaksjonen er korrekt. Og at ikke han bygger på feil blokkjeder. Så derfor er det viktig at vi har fullklienter som kan hjelpe disse her lettvektsklientene. Vi var vel inne på bitcoincore.org, og her finnes fullklientversjoner for Windows, ulike Linux-distribusjoner, tror jeg det heter, og han finnes for Mac. Og den kan kjøres enten i bakgrunnen, sitt serverprogram, altså ruslager i bakgrunnen, uten noe grafisk vindu. Eller du kan kjøre den med grafisk grensesnitt. Ja, dette var oppgaven vi så på. Hvis du kjører den, så dette er Windows-versjonen da. Hvis du kjører den med grafisk grensesnitt, så ser den slik ut. En helt enkel bitcoin-lommebok. Altså den har jo lommebok på en måte innebygd. Så du kan bruke den til å sende og motta bitcoin. Samtidig så han gjør de andre viktige oppgavene. Ja. Altså når du først har lastet ned blokkjeden, det tar jo kanskje et par dager før han er ferdig med den operasjonen. Når det er gjort, så rusler dette og går uten at du merker noe særlig. Det tek jo en del bandbredde, det gjør det. Men du merker egentlig ikke at den driver på i bakgrunnen. Ja. Passer kanskje best hvis du har en avleggs PC. Ikke så voldsomt store krav som skal til. Husker jeg at denne her datasettet med ubrukte transaksjoner, de må holdes i minnet. Og per i dag er de størrelsen på den databasen ca. 3 GB. Så mindre enn 4 GB kan du i hvert fall ikke ha på PC-en. Hvis det skal gå noenlunde greit rundt. Helst 8, vil jeg si. Absolutt minimum 4. Men du kan jo kjøre en full klient bitcoin på en Raspberry Pi. Noen av dere har det. Er ikke det? Så bitte, bitte små. Ja, det er jo bare kort. Kort så kan henge forskjellige ting på. Det hadde jo vært en kjekk øvelse da. Hadde de vært IT-studenter så skulle vi jo gjort det. Det er jo en glimrende oppgave. Bygge en Bitcoin full klient. Ja. Full klienten er da både en fullverdig node i Bitcoin-nettverket. Samtidig så den har en lommebok integrert. Og i starten hadde du også den programvaren for å drive den her miningen, gravingen. Alt dette var klasket sammen i ett program av Satoshi Nakamoto. Så han som tidligere var en slags talsperson og sjefsutvikler, han sa at Satoshi left us a bit of a hairball. Men det skulle begynne å nøste opp i dette. Det var ikke bare enkelt. Alt var infiltrert i lommebok, gravealgoritmer, alt i en hårball. Så vi da har jobbet flere år med å prøve å separere og så om litt mer modulbasert. Det var genialt tenkt, men håndverksmessig så var det kanskje ikke like genialt utført da. Det fungerte jo, sant? Men
ikke lett å ta til og ikke lett å vedlikeholde. Så der har gått mye tid og krefter. Hun har jo gjort mye av den oppdelingsjobben, men fortsatt så er den der. Folksjenten, han ser omtrent akkurat slik ut som han gjorde i 2009. Det sier kanskje litt mer om ingeniører enn det sier om designutvikling. Det er jo på en måte minimal design her, da. Har vist denne her figuren før, men 99% av internett og webben spesielt, som vi kjenner, som de bruker hele tiden, ser slik ut arkitekturmessig. Serveren i midten, klienter, hvis vi kaller så er avhengig av den der for å få gjort noe som helst. Når de sitter med Canvas eller logger inn på HVLs nettsiden, hva som helst egentlig, så er dette modellen, ja, i sin enkleste form. Og hvis du tar vekk den i midten, da får du et nettverk med likeverdige noder. Et peer-to-peer-nettverk, som bitcoin er. Så fins det andre eksempler på, for all del. En av de første kjente peer-to-peer-løsningene var vel Napster. Kanskje noen av dere har hørt om. Så laga litt røska litt opp i saker og ting. Ble mye styr med. Det ble mange rettssaker. Men Napster har vært viktig for jeg tror uten Napster så hadde vi kanskje ikke hatt Spotify. I hvert fall hadde vi fått det mye seinere. Ingen skal fortelle meg at plateindustrien hadde kommet og gitt oss noe slikt på egen hånd. Hallo. Kan jo drømme om det. Av og til så lytter en bare røske opp i ting. Jeg skal ikke oppfordre til slik sivil ulydighet eller noe, men på dette området så lytter en være litt det må litt geriljavirksomhet til, ellers så skjer det ingenting. Fordi det er så sterke maktkonsentrasjoner, og de er jo enda sterkere nå, enda verre nå enn når Napster kom. Sant? Så det er vel her vi bør se bitcoin og blokkjedeteknologien òg. Den utfordrer dagens sentralistiske modell. Uten at vi helt veit hvordan det vil gå, da. Men dette er viktig. Dette er bitcoin-nettverket. Og hvis de laster ned programvaren, kjører i gang, så er de en av disse. En av de 10 000-15 000. Så er oppgaven da til bitcoin full node, full klient. Og det er jo å passe på at konsensusreglene, altså de reglene som hele bitcoin-miljøet er enige om, at de blir fulgt. Dette er jo da bare koda inn i programvaren. Så programvaren ligger der bare og sjekker at transaksjonen den ser slik og slik ut. Den følger de reglene. Du har nok bitcoin til å overføre så mye som du har tenkt å gjøre. Helt enkle ting. Da sjekker disse her nodene. På en måte så gjør alle alt, og det er jo Hvis vi er tilbake til den der, det er jo effektivitetsmessig, sant, så er det mye mer effektivt å ha én kraftig node som gjør all prosessering, istedenfor at alle skal gjøre det samme. Altså, her snakker ikke vi ikke bare om dobbeltarbeid, her snakker vi om tusengangen. Der alle gjør det samme. Alle lagrer det samme. Alle lagrer alt. Alle gjør de samme operasjonene. Ut ifra effektivitetssyn så er dette utrolig ineffektivt.
Mange som ikke skjønner det, altså brenner seg på akkurat den delen. Sant? De hopper på den blokkjedeteknologien, det høres jo fancy ut. Og tenker at ja, dette er sikkert det nye etter database, så må dette være neste. Nei, det er det ikke, fordi det er jo mye, mye mindre effektivt enn en database. Så det må være andre grunner til at du vil bruke det enn det. Ja, noen av reglene er jo f.eks. at det ikke blir tildelt mer enn 12,5 nye bitcoin. Vi husker hva som skjedde i 2010. 187 milliarder bitcoin var det. Det var en glipp i regelverket, da. Og ingen kan bruke samme bitcoin to ganger. Det blir òg sjekka. Signaturene må stemme. Det er for så vidt enkle sjekkpunkt, men de må gjøres. Alltid være noen som prøver å lure systemet. Hele tida. Format må være slik det er sett til å være. Og så er det en vanlig misforståelse. Den går høyt opp i altså den finner du blant og mange såkalte eksperter. De tror at det er majoriteten av noder som da avgjør og bestemmer om en transaksjon eller en blokk er korrekt. Det stemmer ikke. Her er ingen majoritetsavstemning. Her er det enten så godkjenner nodene i nettverket transaksjonen og eller i ny blokk. Så regulerer det blokker, da. Eller så godkjenner den ikke. Og de som ikke godkjenner den, de starter i praksis på sin egen vei, altså en forgreining. Så hvis det er noen som avviker her av bitcoin-nodene, så får vi en forgreining. Det kan skje hvis de kjører ulik versjon av programvaren, og det er problem i forbindelse med en oppgradering. Vi husker det kanskje da i den andre store krisen i bitcoin, som var i 2013. Oppgradering av databasen, underliggende database. Plutselig så kjørte halve en del av nettverket. En database, den andre halvparten, eller de som ikke hadde oppgradert, kjørte en annen. Ikke overensstemmelse mellom konsensusreglene. Og ulik, de så transaksjoner og blokker på ulikt vis. Og du fikk en splitting av nettverket. Det hadde ikke noe å si om det var 50 eller det var 20 altså, så lenge det er noen som ikke godkjenner dette, så vil de egentlig starte på sin egen vei. Sin egen blokkjede. Dette vil som regel løse seg, men det kan få alvorlige konsekvenser. Så det er ingen avstemning og ingen slik majoritetskontroll av transaksjoner, blokker. De blir godkjente eller ikke godkjente, og er det divergens, så splitter nettverket seg. Viktig. Mobilversjonene, altså mobillommebøkene, de er jo lykkelig uvitende om alt drama i bitcoin-nettverket. Så de følger jo bare blindt det de tror er den rette vei. Og de må da spørre en eller flere fullklienter hva er den lengste eller kraftigste kjeden, og så følger de den. Men de kan altså lures til å tro hva som helst. De føler blindt. Bitcoin-nodene, de skal da sjekke at transaksjonene er korrekte. Innverdiene. Utverdier. Formatering. De skal videresende informasjon som de får. Altså jeg sender jo en donering i år fra mobilen min. Kan jeg huske på å slå den av òg, da. Og da gikk den til
nærmeste full klient. Jeg vet ikke hvordan var jeg, men han hadde kontakt med en eller flere Bitcoin-klienter, Noda, sendte meldingen til en av dem. Jeg vet ikke hvorfor han. Den noden som mottok den transaksjonen, sjekket en del basisting, sendte han videre til 8, 15, 20 andre, og slik breier han seg ut i Bitcoin-nettverket, omtrent så ringer i vatten. Dette er jo en vanlig distribusjonsmodell som heter Unicast, altså, eller kringkasting er vel kringkasting er det norske ordet. Altså du sender ikke til en bestemt, du sender til alle du har kontakt med. Så igjen sender til alle de har kontakt med. Og slik, det blir masse meldinger i et slikt system. Igjen da, alle skal vite alt og lite effektivt, ja. Men robust. Her går an å bruke dette her misbrukte ordet robust. Dette er robust. De sjekker også cirka hvert tiende minutt når det kommer en ny blokk, en graver annonserer. Jeg har funnet det magiske tallet. Sender ut blokket med bevis for at han har funnet det tallet. Alle nodene sjekker, ok, dette stemmer. Ja, vi legger den blokket til blokkkjeden vår. Alle nodene gjør det. Alle lagrer samme informasjon. Hvis det ikke stemmer, så forkaster de jo da blokket. På sett og vis så har en node vetorett, ja. Men hvis han står alene, sant, og prøver å gå videre på egen hånd, så har ikke, han kan ikke bruke den vetoretten til så mye. Da må han i så fall ha med seg store deler og graver ressursene for å kunne bygge videre. Men han har på sett og vis vetorett. Han står helt fritt til å akseptere eller forkaste i ny blokk. Det er et intrikat samspill her mellom Bitcoin-nodaden, full klient-noda, og graveinteresse. Husk at i starten av Bitcoin så var dette en og samme operasjon. Du som satt med PC-en, sant? Du var både en full-node, og du drev å lette etter det her tallet. Drev mining, rett og slett. Dette skjedde jo de første årene av Bitcoin. Og da ble det litt annerledes, for da var det denne her hver CPU, en CPU, en stemme. Men senere så har gravedelen av nettverket vært konsentrert i, og isolert for så vidt, i spesialiserte bedrifter. De kjører også selvsagt full node. Klienter. De er begge deler, men de har jo da svære anlegg eller administrerer store ressurser. Så Bitcoin har utviklet seg til å bli mer spesialisert enn det var. Og det har jo også ført til at maktforholdet, om du vil, det er jo en spenning her. Det er ulike interesser i dette nettverket. Og vi skal inn på styring av Bitcoin spesielt. Men egentlig så går det jo da mye på styring av fri programvare, altså av system som ingen egentlig eier. Hvordan blir de styrte? Hvordan interesser altså finnes der? Og hva skjer hvis det er motstridende interesse? Og da har vi mange fine eksempler på i Bitcoin og i mange andre kryptovaluta på samme måte som du har det i, så å si, alle fri programvaresystem. Du har ulike formeninger om utviklingen, sterke meninger ofte, hardt mot hardt. Og hva skjer da? Hvis du ikke har noen, hvis ikke du har en diktator som kan si slik, den har rett, vi skal gå den vegen, ja, da går du kanskje i to retninger da. Og så blir det to ulike program. Det ser vi også her.
distribuering av blokker. Sørge for å gi lettvekstklientene rett informasjon. Mobillommeboken min, den kontakter en fulltjent og spør etter. Kan du sjekke, kan du sende meg de og de transaksjonene, for de henger sammen. Kan du sende meg de, bare sjekke at de stemmer. Slik fungerer omtrent forholdet mellom en mobil og en, kaller en PC-versjon. Så mobilen må hele tiden spørre om å få oppdatert informasjon. Og han må også servere eldre blokker. Hvis det snakker om en transaksjon som har røtter langt tilbake i historien, i blokk langt tilbake, så er det bare fullnodeklientene som vet om dette. Da må de servere den informasjonen til de som ikke har den. Da, jeg tror vi tar den videoen i neste time, for han er litt lengre enn 12-13 minutter. Jeg går bare videre, tek meg dette etterpå. Og vi tar litt om denne konferansen som jeg var på i Riga, Baltic Honey Badger. Det var andre året den ble arrangert. Det var vel en det er vanskelig å si. Det var jo ikke noen deltakerlister der. Det var jo ingen, alt var anonymt. ikke helt da, men det er ikke noen deltakerlister. Ingen slike ting som du vant med fra andre typer av konferanser da. Og dette var da en konferanse for, vi ofte kaller, altså dette var jo deltakere som da primært er interessert i det du kan kalle den rette bitcoin. Som sagt, det finnes mange bitcoin-versjoner. Hovedstriden står egentlig nå mellom, ja, det er ikke noe strid egentlig, det er avgjort, men det er bitcoin core, så da er den rådende. Den bitcoin som de hører om, og som de eventuelt slår opp kursen på, det er det som også blir kallet bitcoin core. Og så har du en hissig tass som heter Bitcoin Cash, med noen talspersoner som er voldsomt høglytte og ivrige, og har en del midler som de bruker på å reklamere for den varianten da. Men dette var da Bitcoin Core, og det blir ofte kallet da tilhengere, ja, og den hoved. Retningen blir ofte kallet bitcoin-maksimalister. Det var et interessant foredrag her, som var en definisjon. Hva er en bitcoin-maksimalist? Og første gang da uttrykket ble brukt, så ble det brukt nysekjende. Det var ikke noe hedersbetegnelse. En maksimalist er da i bitcoin-sammenhengen, så tror fullt og helt på bitcoin og ingenting annet. Altså bitcoin er dominerende og skal etter hvert dominere verden og konkurrere ut alt annet. Hvis du tar det helt til ytterste kant da. Slik var det vel ikke her da. Sant? Det var en sammensett forsamling. Mest menn, det må sies. Det blir dominert av unge menn. Kanskje var fordelingen omtrent så her nå. Ja, litt mer, litt høyere andel menn kanskje. Og foredragsholderen var også for det meste menn. Men den beste av alle, og her var på en måte bitcoins hall of fame. Det var jo de mest, noen av de mest kjente navnene i bitcoin-miljøet, utviklermiljøet. Så slik sett var det interessant. Men det beste av de alle, hun var jo da i kvinna, selvsagt. Voldsomt bra foredragsholder. Status, hovedmeldingen var, det er lite drama. Da den konferansen var arrangert i 2017, så var det jo rett etter den opprivende striden
Hele fjoråret, altså høsten i fjor, var jo i sammenhengende drama. Og konferansen var sterkt preget av det. For da var det òg ikke bare bitcoin-maksimalister. Da var det bitcoin-cash-tilhengere og litt andre folk. Og høylytte diskusjoner og fornærmelser og ja, det var vel ikke slåsskamp, men det var vel ikke langt ifra veldig. Dette det vekker sterke følelser, dette. Nå var det kjedelig. Og liksom, han, Gavin Andresen, han som jeg siterte om bitcoin som en hårball, koden i bitcoin. Den forrige store konferansen jeg var på i bitcoin-sammenheng, det var i 2014 i Amsterdam. Da var han en av de store. Han er nå ute av miljøet. Han sa den gangen «Boring is good». Altså, da var det rett etter mye drama i bitcoin. Og drama hadde lagt seg litt. Det er når det virker som det er kjedelig og ingenting skjer. Da kan du si at dette året virker som et kjedelig år. Interessen for bitcoin har dabba. Det virker ikke som det skjer noe mer. Folk mister interessen. Ja, det er vel slutt på i hvert fall hysteri, og kanskje går dette over, håper mange. Men det er da det er egentlig det gode tiden, for da blir det jobba med det som skal jobbes. Da er det teknologiutvikling, masse nytt, få fri og ro til å jobbe. Slipp å delta i diskusjoner og skrive blogginnlegg og delta på hissige konferanser. Så boring is good. Det er egentlig voldsomt bra. Hun som holdt det mest engasjerende innlegget, hun heter Elizabeth Stark. Og hun leder noe som heter Lightning Labs. Og Lightning, har noen av dere hørt om Lightning Network? Det skal vi òg komme inn på. Noterer dere hver gang jeg sier at jeg skal komme inn på og komme tilbake til? Jeg håper jeg ikke gjør det, fordi mesteparten av det jeg har sagt, kommer sikkert aldri til å Vi skal komme tilbake til Lightning Network, for det er også en viktig del av bitcoin-utviklingen. Bitcoin Core-utviklingen. Og kort sagt, vi skal komme tilbake til det, men kort sagt da, i stedet for at du bruker denne ineffektive blokkida, i tillegg til å være ineffektiv, er jo relativt dyr å bruke pga. gebyret. I stedet for at du bruker den til å kjøpe kaffe eller øl eller småting. Altså, du trenger, som det blir sagt, du trenger ikke verdens konsensus for å kjøpe deg en øl eller en kaffe. Det er evig misbruk av ressurser. Forslaget er å flytte de transaksjonene ut, vekk fra blokkjeden, og ta dem direkte mellom kjøper og selger. Altså off-chain. Du bruker da bitcoin-blokkjeden sitt avstemmingslag. Da gjør du mange små transaksjoner fram og tilbake, og så til slutt så avstemmer du overfor resultatet til blokkjeden. Dette er framtiden for bitcoin-betalinger, i alle fall små, mindre beløp. Dette er måten bitcoin kan skalere på, altså takle flere transaksjoner. Da snakker vi om kanskje flere tusen i sekundet. Dagens kapasitet er maksimalt 7 transaksjoner i sekundet. Vanligvis ligger det på halvparten. Så dette er en voldsomt viktig del av bitcoin-utviklingen. Andre nye ting, dette er også tekniske ting som vi ikke skal henge oss opp i, men det er en ny type signaturer eller signaturhåndtering som heter Schnorr. Og så er det noe som heter Merkleized Abstract Syntax Tree. Det siste åpner for at bitcoin blir mer anvendelig for smarte kontrakter. Et område som da bitcoin ikke har vært brukt noe særlig tid, for han har ikke egnet seg spesielt godt til det. Dette vil forandre på å gi større muligheter. Smarte kontrakter er vanligvis knyttet til
kryptovalutaen eller blockchain-systemet Ethereum. Og vi skal også se bitte litt på Ethereum, i hvert fall hvis det blir tid. Fordi Ethereum er en annen viktig valuta og viktig blockchain. Den har en del egenskaper som Bitcoin ikke har. Bare helt kort. Snorr-signaturer gjør at der du i dag, når du har flere transaksjoner, flere input, så må du ha en signatur på hver av dem. Dette er ressurskrevende. Snorr er klare, og da snorr-type signaturer, samler du signaturene til en. Uavhengig av hvor mange intransaksjoner du har. Så det er en stor grad av effektivisering av systemet. Det er bare en, jeg trenger ikke bry dere så mye om det, men det er mer et bilde på at dagens kryptografi blir i utviklingen innenfor kryptografi blir i dag i stor grad driven fram av kryptovaluta. Det er også en viktig kryptovaluta har sett kryptografi på kartet på en helt ny måte egentlig, og driver og egentlig fram utviklingen. Vi tar en pause nå, og så går vi tilbake til ser vi på, startet vi med videoen av Andreas Antonopoulos etter pause. Da starter vi opp at det, og så skal vi se på en video av Andreas Antonopoulos. Jeg viser ikke den gjennom Adobe Connect. Fordi jeg liker ikke at ikke du kan få vist teksting på den. Så den kjører jeg rett og slett utenfor. Og da står vel adressen på i presentasjonen. Så da får de som ikke er til stede, de får da finne fram den og kjøre den selv. Og så kobler vi inn av skjermen etterpå. Men da kjører jeg den vi ser med forhåpentligvis det var et lite lyd, var det da? Den her kanskje? Ja. Ja. Vi får prøve litt. Vi ser.
Ja. Vi stopper der, og så skal jeg dele skjermen igjen. Resten av den presentasjonen er ikke så viktig, tror jeg. Ikke så interessant. Jeg har vist det viktigste. Og det viktigste, det er ganske viktig det som han Andreas sa her. Dette her om å skille, altså at penger er vårt egen innholdstype, som er frikobla fra det underliggende transportsystemet. I motsetning til våre vanlige penger, som er tett integrert med transportsystemet, om du vil. Der du ikke kan frigjøre en altså betalingsinformasjon. Og sende på alle mulige andre måter. Du må følge bestemt spor eller bestemt system. Betaler du med kredittkort, så har det sitt eget system. Betaler du med annen type kort, så har de sitt system. Og kun gjennom det systemet virker de. Og vi vet jo at kredittkort er egentlig det du kan kalle usikre altså ved design. Unsecure by design. Altså det er på en måte innebygd usikkerhet, måten kredittkort fungerer på. Fordi du gir fra deg sensitiv informasjon, betalingsinformasjon. Blir den plukka opp, så kan kredittkortet ditt bli hacka. Det blir kanskje opplyst flere. En bitcoin-transaksjon inneholder ingen sensitive opplysninger. Det er opplysninger om hva slags adresser det ble sendt ifra, hva slags adresser blir sendt til, mengden bitcoin, og det er alt. Og den meldingen, eller transaksjonen, den er signert av den som sender betalingen. Og det betyr at det er ikke mulig å endre den meldingen underveis. Du får ikke gjort noe med den meldingen. Og derfor kan den sendes, som Andreas var inne på et åpent nettverk. Du trenger ikke bank-ID, sikkerhetsmekanismer. Du kan, som han sa, du kan slå det opp på ei oppslagstavle om du vil. Ingenting du kan få gjort med den transaksjonen. Utenom at du kan få hjelp til å spre den videre. For det er jo det som er poenget her. Du må spre den meldingen videre. Han må til slutt nå fram til en graver, en miner, og slik sett bli plukka opp og inkludert i ei blokk. Det er jo hele målet med transaksjonen. Og noen som prøver å spre den der, snapper den opp. Det eneste de hjelper til, er å få han raskere fram. Og det er jo da stikk motsatt av dagens, altså vårt vanlige betalingssystem og vanlige penger. Og så han i grunnen fikk fram på en ganske bra måte, tykte jeg, i hvert fall eksempelet med å kode en bitcoin-transaksjon med smileys var jo ganske lurt. Viser jo i grunnen at det er helt umulig å stoppe en bitcoin-transaksjon mellom landegrenser eller mellom land. Å prøve å sensurere det på nettet er helt umulig. Rett og slett. Fordi den meldingen kan sendes på så mange måter. Den er ikke avhengig av noe sikkerhet. Den kan kodes på så mange måter. Det eneste du er avhengig av, er at du har noen i andre enden som kan forstå meldingen, sette den om igjen til kalla bitcoin-format, og sørge for at den når fram til en graver. Og det kan ikke stoppes, rett og slett.
Et annet spørsmål er jo, kan de som da kjører bitcoin fullnode, kan de stoppes? Og der er jo da tilbake til at det er viktig at så mange som mulig deltar i det nettverket. Til flere som deltar, til vanskeligere er det å stoppe eller stenge det nettet. Hvis det er få som kjører den fullnode-klienten, så vil det være lettere å prøve å gå etter dem og stenge ned. Men en transaksjon kan ikke stoppes. Denne var vi ferdig med. Da, siste del av den litt tunge materien er da de grunnleggende byggesteinene, digitale signaturer og hash-funksjoner, hash-algoritmer. Noen av dere som har vært borti digitale signaturer? Eller hash? Ja, det er ikke helt ukjent. Vi skal ikke grave oss helt ned. Altså, det finner den rette nivået her, da. Men det er viktig å forstå noenlunde hva som skjer i en slik prosess for å forstå sikkerheten i bitcoin-systemet. Før vi begynner med digitale signaturer, så må vi starte med offentlig nøkkelkryptografi. Og egentlig òg snakke om kryptering generelt. Kryptering har jeg kanskje sikkert en idé om hva er. Det er å ta en lesbar tekst, eller lesbar informasjon, rote det til på en eller annen måte slik at det blir uleselig, sende det over nettet til noen som kan få tilbake den opprinnelige teksten eller informasjonen. Det er jo i korte trekk kryptering. Gjøre ting uleselig ved hjelp av matematiske funksjoner. Forhindre at andre skal se innholdet. Noe av det eldste kryptografien vi kjenner til, men det finnes sikkert. Dette har vært med mennesker nesten siden starten. Alltid vært behov for å holde ting hemmelig, og det har vært ulike måter å gjøre det på. Men noe av det eldste vi kjenner til, er jo Cæsar-kryptering, altså Julius Cæsar, for et par tusen år siden. Han pleide å bruke en krypteringsmetode som gjorde at han valgte en bokstav som var da tre posisjoner lenger fram i alfabetet, og erstatta hver bokstav med pluss tre. Altså si at han vi tar ordet 'hemmelig', skal vi kryptere det på Cæsar-måte? Da ser det slik ut, hvis jeg har gjort rett. Jeg legger til H-en, så går de tre bokstaver opp, fram, ut i alfabetet. Da får jeg K, og så videre og så videre. Sender jeg den teksten over nettet? Det er ingen som skjønner hva jeg sier her. Og mottakeren skjønner at jeg bruker den metoden. Han trekker fra tre bokstaver og får originalteksten. Dette er jo slik superenkel, barnslig kryptering som ikke hadde tålt mye Ikke vært vanskelig å knekke. Men du har utgangspunktet én tekst. Du gjør et eller annet med den teksten og får en kryptert tekst. Du dekrypterer, dvs. Si at du gjør omvendt, den omvendte funksjonen, og du får originalteksten tilbake. Det er i korte trekk kryptering. Så er det offentlig nøkkelkryptering. Det har ikke noe med det offentlige som i offentlig sektor og den type. Navnet spiller på at det er to typer nøkler. En privat nøkkel og en offentlig nøkkel.
For det geniale med de to nøklene er at begge to passer. Det er to ulike nøkler, så begge to passer i den samme låsen. Så du kan låse med en nøkkel. Du kan låse med den private nøkkelen din, for eksempel. Og så kan noen låse opp med den offentlige nøkkelen. Og bitcoin og alle kryptovaluta er basert på offentlig nøkkelkryptering. Det var to forskere, Whitfield Diffie og Martin Hellman, som fant opp dette i 1976. Og det har hatt enorm betydning. Det er dette som ligger bak alt, ja, nesten alt av sikkerhet på nettet. Når de går inn på en nettside i dag, så stort sett så er den markert med en hengelås eller en eller annen symbol for sikkerhet, altså HTTPS. Det er offentlig nøkkelkryptering. Når de logger inn i nettbanken, enten med bank-ID for mobil eller whatever, så er det offentlig nøkkelkryptering. Alt av sikkerhet, så å si alt av sikkerhet, gjør bruk av denne metoden. Det er helt sentralt, ikke bare i bitcoin og kryptovaluta, men i det meste av det vi foretek oss på nettet. Digitale signaturer er en spesiell måte å bruke offentlig nøkkelkryptering på. Vi skal se nå på hvordan blir en digital signatur laget. En digital signatur er jo, skal jo på en måte, begrepet er jo på en måte, så det er en digital versjon av håndskrift i vår egen signatur. Men det er jo ikke nok å signere, altså ta en kopi av det, og så kalle det en digital signatur. Det skjønner jeg jo ikke er særlig holdbart. Hvem som helst kan jo kopiere i håndskrift, skanne og ja. Så vi må ha litt, vi må ha andre måter å gjøre dette på. Når vi lager en digital signatur, så starter vi med en tekst, en melding. La oss si at det kan være et Word-dokument, et brev for eksempel. La oss si at dette er et brev da, som vi vil ha en digital underskrift på. Vi kan skrive brev i Word, vi kan godt starte med Word-dokument, men la oss si at vi starter med PDF-dokument. Så kjører vi da gjennom i kvedden, som vi kaller en hash-funksjon. Tenk dere en slik makuleringsmaskin, slik som klipper papir opp i strimler. Den hash-funksjonen, den teker da PDF-dokumentet, krypterer det på sett og vis, kommer ut med en tekst med en fast lengde. Og det er et slags digitalt avtrykk. Dette fingeravtrykket som jeg har vist ikke i bitcoin-blokken. En hash av det dokumentet, det er egentlig et fingeravtrykk av dokumentet. Fingeravtrykk i anførselstegn da, men du kan kalle det fingeravtrykk, det er lettest å forstå da. Det er matematiske funksjoner som ligger bak her, så egentlig er dette store tall det snakker om. Så blir skrivne med alfanumeriske tegn, sant? Slik at det er en tekst med tal og bokstaver, men egentlig representerer det et tall. Men meldingsavtrykk, fingeravtrykk. Da meldingsavtrykket, så da er en tekst med fast lengde, krypterer vi med vår egen private nøkkel. Da lager vi en signatur. Så sender vi den signaturen pluss dokumentet i vanlig, altså sender det, det brevet som vi har undertegnet. Vi sender det til mottakeren. Og hvordan skal mottakeren da få sjekke at det er jeg som har sendt dette?
Altså, det han kan sjekke, da, er at det er min private nøkkel som har blitt brukt til å signere dette dokumentet. Det gjør han på følgende måte. Tar først signaturen. Låser han opp med min offentlige nøkkel. Den offentlige nøkkelen, den sprer jeg til alle. Det er viktig at den er ikke hemmelig. Den bør alle vite om. Den private nøkkelen må jeg aldri gi fra meg. Da får mottakeren fram meldingsavtrykket. PDF-dokumentet har jeg sendt ved siden av signaturen. Da har han eller hun. Så gjør mottakeren akkurat det samme som jeg gjorde i starten her. Tek et fingeravtrykk, hashverdi og dokumentet. Får fram i meldingsavtrykk. Sjekker da, stemmer disse to? Hvis det stemmer, så har du verifisert signaturen og at dokumentet ikke har vært endret på veien. Når jeg sender et dokument over nettet, så kan jo noen plukke det opp og så gjøre om på ting. Og hvis jeg sender en bitcoin-transaksjon over nettet, så kunne du tenke deg at noen plukker den opp og så forandrer de beløpet eller gjorde en eller annen forandring. Men da hadde du fått ulik avtrykk her. Da vil du se at det her var noe muffins. Så lenge de to er like, så kan du være sikker på at ingen har gjort noen forandringer. Og når du får et meldingsavtrykk her etter å ha brukt min offentlige nøkkel, så kan du være sikker på at det er jeg som har kryptert. Jeg som har laget den signaturen. Ja, det er en offentlig nøkkel, men tenker jeg to vanlige nøkler som ikke er identiske. Det er to ulike nøkler, men begge to passer inn i den samme låsen. Dette vil jo være styrt av et program da, som vil sjekke disse tingene. Men hvis jeg lager en digital signatur og et dokument som jeg sender til deg, så vil du få at jeg setter et brev da, jeg sender til deg, og så signerer jeg da digitalt på den måten her. Så sender jeg brevet til deg, og så sender jeg med den digitale signaturen, sin egen kode på en måte. Så jeg har laget med min private nøkkel. Samtidig så får du også den offentlige nøkkelen av meg, eller du hadde den fra før. For den er kjent for alle. Og så kan du sjekke for det første at det er min private nøkkel som har vært brukt her. Da kan du være sikker på at det er jeg som har signert, ikke noen andre. Det er kun min private nøkkel som kan lage. Altså hvis du klarer å dekryptere signaturen med min offentlige nøkkel, så betyr det at det er bare min private nøkkel som kan ha laget den signaturen. Det er ingen andre private nøkler som kan ha laget den. Det har du en garanti for. Du er jo sikker på at det er min private nøkkel som har signert her. Og hvis du får det samme meldingsavtrykket når du gjennomfører den operasjonen der, så der, så kan du være sikker på at ingen har forandret brevet på veien. Hvis jeg sender det som PDF eller som Word, så kunne det vært lett å forandre en setning, gjort et eller annet, slik at brevet hadde en helt annen ordlyd, kanskje. Men det har du garanti for her. Alternativet før offentlig nøkkel, altså offentlig privat nøkkel, før det eksisterte, så var det en og samme nøkkel, både til kryptering og til dekryptering. For eksempel har jeg altså sett Enigma, hva det da heter, den filmen om Alan Turing.
kodeknekkerne under første verdenskrig, ja, andre verdenskrig, de brukte jo symmetriske, eller ja, symmetrisk kryptering, det vil si samme nøkkel krypterer, så dekrypterer. Den typen kryptering har en stor svakhet. Jeg vet ikke om de kan, etter jeg har sett det her, om de kan tenke deg hva den svakheten er. Svakheten er jo, ja, kanskje ikke, men hvordan skal mottakeren få, hvordan skal du få gitt mottakeren den nøkkelen da, hvis det bare er en nøkkel? Dette, da vil det jo i prinsippet være samme som bare en privat nøkkel. Den nøkkelen kunne du ikke gi fra deg. Hvis jeg sendte til deg, så måtte jeg være sikker på at du også hadde samme nøkkelen. Og hvordan skal jeg, skulle jeg sendt den i brev, eller hvordan skal jeg få sendt den uten at andre snapper den opp? Det geniale med offentlig nøkkelkryptering er at du har to nøkler. Og den ene den, kan være offentlig, altså den kan være kjent av alle. Det gjør ingenting. Dermed så slipper du under det distribusjonsproblemet som du hadde tidligere. Du kan trygt gi fra deg den offentlige nøkkelen. Så offentlig, altså digitale signaturer, det er da offentlig nøkkelkryptering kombinert med hash-funksjoner. Og det ligger til grunn for det meste som foregår i krypto, innenfor kryptovaluta. Og selve digitale signaturer har vært funnet opp i et par år etter offentlig nøkkel. Men det bygger jo, altså, det er nesten to sider av samme sak da. Bare den som har den private nøkkelen kan lage signaturen. Men alle kan verifisere den ved hjelp av den offentlige nøkkelen, så det er kjent for alle. Ja. Hvor sikker den private nøkkelen er? Ja, da er det jo spørsmål hva slags standard, hva system, krypteringsstandard er det som blir brukt. Det forandrer seg jo i grunn hele tiden. Da. Etter hvert som du får kraftigere datamaskiner, så trenger du sterkere kryptering. Det har ofte med da, lengden på nøkkelen å gjøre. Så sikkerheten avhenger blant annet av størrelsen, lengden på nøkkelen. Nei. Nei. Det er ikke helt sikkert. Ingenting er helt sikkert, men så derfor må dette være en konstant utvikling da. Så da kan du si, hvorfor ikke bruke en så stor nøkkel som mulig da? Og da har det med effektivitet å gjøre. Til større nøkkel, til tregere går da, til senere er det å gjøre disse operasjonene. Så du prøver å finne en balanse her mellom stor nok nøkkel uten å messe for mye fart eller effektivitet. Altid en avveining der. Men 100% sikkert kan vel dette i grunn aldri bli, men tett opp til da. Ja, bare helt til slutt. Lurer på om det blir så mye klarere med å gå gjennom dette eksempelet. Men det er jo i grunn det samme som jeg viste da. Hun her laget et brev, dokument. Tek et fingeravtrykk av dokumentet. Det er altså en hash-verdi. Krypterer hash-verdien med sin private nøkkel. Og da får du en digital signatur. Så enten kan putte inn i dokumentet, eller kan sende med dokumentet sin egen sak. Det er jo flere måter å løse det på. Sender dette til mottakeren. Mottakeren får jo da dokumentet med signaturen inni. Bruker henne offentlig nøkkel
til å dekryptere det der, og få da ut fingeravtrykket på dokumentet. Gjøre selv en, teke selv dokumentet og utføre en hash-operasjon for et fingeravtrykk. Sammenligne det fingeravtrykket med det der. Like. Da er du sikker på at det er ikke er forandret underveis. At de to fingeravtrykket er like, det sier ikke noe om at det er hun her som har signert det, men for det er det denne offentlige nøkkelen som gjør det. Hvis du klarer å dekryptere med denne her, så er det en garanti for at det er henne private nøkkel som har kryptert. Det er ingen andre nøkler som kan kryptere det der. Så du kan si at dette er en lås. Det er bare en nøkkel som passer inn her. Og det er den offentlige nøkkelen her. Da tror jeg vi må gi oss for i dag. Så jeg kommer ikke helt unna å tape litt av dette senere også. Vi blir ikke helt ferdige med dette her. Det er ikke helt enkelt. Det er ikke det. Men samtidig så er det ganske viktig å forstå. Og så er det også viktig å forstå det som vi diskuterte litt i pausen. Dette her med transaksjoner, blokker, graving, hvordan henger dette sammen? Ja, vi lytter tilbake til i dag. Men de kan glede deg til fridag, for da er det mindre teknisk, mer økonomi, mer kritisk syn. Ja, jeg tror det blir kjekt.